Det synes å være en alminnelig og vedtatt oppfatning at en rik ungkar trenger en kone. Hvis han slår seg ned i nabolaget, er denne innstilling så inngrodd hos familiene rundt omkring at han blir sett på som et lovlig bytte for en av døtrene, uansett hvor lite man måtte kjenne til en slik manns følelser og synspunkter på dette området. «Min kjære Bennett», sa hans kone til ham en dag, «har du hørt at Netherfield-gods er blitt leiet ut?» «Nei, Bennett visste ikke det. Men det er riktig», sa Mrs. Bennett. «Mrs. Long har nettopp vært her og fortalt meg det.» Mr. Bennett svarte ikke. «Har du ikke lyst til å vite hvem som har leiet godset?» ropte hans kone utålmodig. «Du har sikkert lyst til å fortelle meg det, og jeg har ingen innvendinger.» Dette var oppfordring god nok. «Jo, nå skal du høre. Mrs. Long sier at godset blir overtatt av en ung, meget rik mann fra Nord-England. Han kom mandag i en vogn med 4 hester foran og ble så begeistret for stedet at han straks ble enig med Mr. Morris. Han skal flytte inn nå i høst, og noen av tjenerne kommer alt i slutten av neste uke.» «Hva heter han?» «Bingley. Er han gift eller ungkar?» «Ungkar, kjære deg! Ungkar og med stor formue! 4 eller 5 000 pund om året! For et hell for våre døtre!» «Hvordan det? Hva angår det dem?» «Kjære Bennett», svarte hans kone. «Hvordan kan du være så irriterende? Du må da begripe at jeg regner med at han gifter seg med en av dem.» «Er det derfor han slår seg ned her?» «Derfor og derfor? Hvordan er det du snakker?» «Men det er jo meget sannsynlig at han blir forelsket i en av dem, så du må avlegge visitt så fort han kommer.» «Det ser jeg ikke noen som helst grunn til. Du og pikebarna kan jo gå, eller kanskje det er best du sender dem alene. Du er jo like pen som noen av dem. Det kunne jo være at han kom til å foretrekke deg.» «Du smigrer meg virkelig. Riktig nok har jeg hatt min rikelige del av skjønnhet, men nå innbiller jeg meg ikke lenger å være noe utover det vanlige. Når en kvinne har 5 voksne døtre, er det på tide at hun slutter å tenke på sin egen skjønnhet. Som regel har man da heller ikke så meget skjønnhet igjen. Men du må i alle fall kjøre bort og avlegge visitt med en eneste gang når Mr. Bingley er ankommet.» «Nei, det kunne ikke falle meg inn.» «Ja, men tenk på dine døtre! Tenk på den posisjonen du ville sikre en av dem! Sir William og Lady Lucas akter å avlegge visitt på grunn av sine døtre, og de pleier jo ellers ikke å oppsøke nykommere. Du må gjøre det! Det er umulig for oss å avlegge visitt hvis du ikke vil.» «Du gjør alt så vanskelig. Jeg er sikker på at Mr. Bingley vil bli meget glad for å se dere, og samtidig kan jeg sende ham noen ord om at han har min oppriktige tillatelse til å gifte seg med hvem han vil av våre døtre. Men jeg vil særlig anbefale Lizzie.»